utdannelse, og i den anledning så har vi med oss globetrotter Jørgen Brekke, som nå jobber for ANSA. Og ANSA hjelper studenter som vil ta utdannelsen sin i utlandet. Abroad. Abroad, ja. College abroad. Ja, hva mener du med det? Det er litt viktig at når man skal øke interessen for studier in the US, så er det viktig at man bruker de amerikanske ordene. Det er jo ingen ungdommer i dag som vil si «Jeg har generell studiekompetanse, og gjennom samordnet opptak så har jeg kommet inn på høgskolen i Bø». Ja. Nei, det er litt kulere å si at «I passed the SATs, got 500 points, going to college in Milwaukee or Tennessee». Ok, så du tenker at det er mindre attraktivt å bo på hybel på høyskolen enn å bo på college i USA? Altså, det er jo sånn at i Norge så bor man kanskje, som du sier, i en studentby eller lignende, men i USA så bor man i college dorm. Og det er jo litt kulere. Hei, møt på romkameraten min, Trond Hansen. Det er ikke så fint å si. Meet my roommate Craig. He's awesome. He's a quarterback. Arizona State. Okay, det er fett. Det er det folk vil si nå. Ja, ok, det er det de vil si, men er kanskje andre ting som trekker studentene til USA, for eksempel ulike aktiviteter de kan gjøre der? Altså, det er jo et veldig godt miljø der på de fleste skolene der borte. Også her så kan man kanskje tenke seg at man tar seg en halvliter med en kamerat på et studentersamfunn eller lignende. Jeg foretrekker nok heller... There's gonna be a party at the Delta Pi fraternity house at 9. Hey, Greg! Bring the keg! I'm gonna get drunk, knackered, hammered, og så videre. Ja, men det er kanskje ikke sånn at alle vil dra på kegparty og drikke seg drunk. Det finnes jo masse andre land også, med unike studiemuligheter. Så du tror da at det finnes ungdommer der ute som skal studere som vil si «Komst du auf den studentischen Party nach zu morgen? Es gibt sehr Spaß!» Nei, det er nok ikke så mange som vil si det. «Bring some friends! We're gonna have a beach party at the beach tonight! Oh yeah, barbecue and booze! Bring some girls! It's gonna be topless girls I'm making out! Lesbians! Oh yeah!» Hey, Craig, take off your shirt, you big sports muscle jock. Oh, yeah, you're handsome as fuck. You've got great muscles. Woo! Okay, that's... Yeah. Det er det de vil si, ja. Five. Yeah, you're cool. You too, Jørgen Brekke. Thank you very much, Craig. That's it. Ok, da tror jeg vi takker for deg, Jørgen Brekke. Og så er det jo også bare å gå inn på ANSA sine nettsider for å få mer informasjon. Information. Information. Internet information. Internet information. Log into World Wide Web and ansa.no.com, whatever. Log in with your password, nickname. Great! What's your nick? Fuck! All right! Okay, tusen takk til deg.